står og tripper her. Kom igjen, skjønter du, skjønter du. Da begynner vi om et par minutter. Sparket bruker vi både for å stoppe folk, og for å bruke det aktivt hvis i et angrep. Ballen så mange ganger, så er det gøy å prøve noe annet. Er det noe du kunne tenkt deg å fortsette med? Jeg synes minigolf kan være gøy, men jeg vet ikke om... Oi, det var bra kastet. Men jeg vet ikke om helt golf har vært min greie. Det går litt treit fremover, på en måte. Vi holder oss til Jessheim, Kløfta og Borgen og Håvin. Vi driver med turen fordi... Turen er gøy. Turen er veldig gøy. Det er bare noe man kommer... Det er bare følelsen av å turene, bare gjøre det man liker, som er en veldig bra følelse. Your dreams will only happen if you believe. So let the fire you light. Go and make your future come alive. Go beyond tomorrow. Go beyond tomorrow. Go beyond tomorrow. Go beyond totalt 6 etapper i dag for hun som kommer inn her nå. Hun 17 år gammel fra Bærum Sportsklubb. Hun skal være frivillig under ungdomsskolen, gått til ledekurs for ungdom, og er medlem i styrelsen for arrangementet her i kveld. Gi en stor applaus for Marie Sjovi! Stor applaus for ordfører i Ulesaker, Tom Ståle!
vakre øyne kommer på sin nederste punkt på etappen. Og ordføreren har overrakt Ilen 22 år, når du klar fra distriktet. Nå går han i Oslo-spillet for Oslo. Kjerke Hockeyklubb, han er utover på Kjerke Hockeyklubb, 22 år gammel, Emil Garbo Kirsten!